Har du bestemt deg? Det har vi. Klima er ustemt. Det er ingen tvil. Derfor hever vi stemmen. For det er fortsatt tid til å skape god stemning. Så ikke vær nedstemt når alt skal bestemmes. Stem heller i. Så endrer vi dette. Det stemmer. Det enkleste du kan gjøre er også det viktigste. Gi stemmen din til det som teller. En framtid vi gleder oss til. Stem MDG i dag.